Det beste jeg har vært med på til nå er å vinne U23-VM. Det var veldig stort, spesielt etter at sesongen i forveien ble spolert på grunn av sykdom, så var det det perfekte comeback. Hei, jeg heter Magne Haga, er 22 år gammel, kommer fra Nannestad og er en del av rekruttlandslaget. Langrenn er jo på mange måter en livsstil. Noe av det første jeg tenker på når jeg står opp, og siste jeg tenker på før jeg legger meg. Og det er jo det jeg bruker omtrent hver dag til. Å trene og prøve å forbedre meg litt hver dag. Så det er jo på en måte, har på en måte blitt livet. Stortalentet kommer definitivt fra en idrettsfamilie. Storesøster Ragnhild er mest kjent av de fire søsknene som en del av landslaget og verdens beste langrennsjenter. Å være en del av Haga-familien er jo helt rått. Vi er jo fire søsken, og jeg har to som er eldre, som jeg tilbrakk store deler av barndommen min på baksida. Så bare hengte meg på. Da jeg kom hjem fra skolen av yngre, så var det bare å spørre Ragnhild hva vi skulle trene i dag, og da var det bare å henge seg på. Jeg har også en lillebror som har blitt veldig ivrig siste året. I barndommen var han veldig slapp og ville ikke være med å trene. Han ville heller leke ute, men nå har han også blitt kjempeivrig, så det har betydd veldig mye. I tillegg til å vokse opp i en langrennsfamilie, har han hatt flere forbilder å se opp til i nærmiljøet i Nannestad. Mine to barndomshelter var jo Bjørn Dæhlie og Thomas Alsgaard. De var jo de store stjernene da jeg var liten og bodde i nærmiljøet. Jeg synes det var stas å se de vinne skirenn. Magne Haga gjorde en fantastisk 5 mil på Kollen førre året, og det sier vel litt om hans styrka i langrenn. Han er en som trener veldig godt og har veldig god motor, så at, han elsker motbakker. Han kan gå lange strekker også, så 5 mil er egentlig perfekt for ham. Men han har blitt mye hurtigere også i sommer og høst, så at, det skal bli spennende å følge ham i vinter. Magne Haga som skiløper er veldig ivrig og veldig dedikert. Han er veldig systematisk og prøver å gjøre best mulig hver dag og ha system på ting. Som person kan nok være litt beskjeden i store folkemengder, men når jeg blir bedre kjent med folk, så blir jeg lage litt videre. Sesongens drømmemål er 5 mila under VM i Lahti, men mye skal falle på plass om man skal få en plass der. Men 22-åringen har også et U23-VM i Park City han kan sikte seg inn mot. For meg så betyr det mye å vinne skirenn, store skirenn. Det å gå først over målstreken og vite at i dag har jeg gått fortere enn alle andre. Og spesielt på dager som store mesterskap, hvor jeg vet at alle andre har prøvd alt de kan og har toppa, og som jeg selv har lagt veldig mye arbeid i for å oppnå. Det er stor prestasjon for meg. Langsiktig mål er å vinne et gull i OL. Det har vært barndomsdrømmen siden jeg var liten, så det er hovedmålet.